er vi direkte inne her fra kjempekoselig og kjempespennende finale. Stemmer det, Lars. Dette er finalevideoen fra Open-klassen i Trondheim Open 2017. Vi er på Kristiansten festning på en midlertidig bane startet opp for turneringen. Vi har Sindre Skippervik sammen med Ståle Stai Hakstad i ledelsen. Første hullet på banen de spiller nå på denne nihullsrunda, det er hull 3, 130 meter, et av de mest krevende hullene på banen. Virkelig, det ble bare satt et par birdies her. Møkkeljær og Kasper og sånn satt noen birdies, er i hvert fall det jeg vet om. Og det her er jo et perfekt kast, jeg kommer seg forbi de røde der, da ligger du på rundt 10 meter. Stemmer. Ståle, nevnte Ståle og Sindre ligger likt på minus 18 før finalen. Ståle drar en distance driver, men klarer ikke å få nok turn på han, så han detter ut i OB dessverre på første kastet. Jeg ser det er både tight OB på venstre og på høyre. På høyre er det grusveien som viser linja. Det, for de som ikke har den samme pumpen da, de legger seg opp rundt bjørketræra der. Mm. Sånn som vi så Sølve gjorde. Og Jostein Haaland, Norgesmester fra 2015, er siste mann på dette kortet. Prøve seg litt på samme linje som Ståle og fader ut faktisk på akkurat samme sted som Ståle. Så Sølve er på rundt 25 kanskje. Bare jumputter inn og tar treeren sin. Det er veldig mange som spiller og huller på den måten og bare får treer hver gang. Veldig smart måte å gjøre det på. Litt rønn fra Ståle her, men den gikk akkurat ut. Jostein legger seg vel litt mer opp på sitt forsøk. Sindre er på rundt 12 meter for birdie. Prøver å legge press på Ståle med en gang her. Og setter selvfølgelig den putten. Han har vært skamgod til å putte hele helga. Det Ståle sa vel at det var knapt den eneste putt inn forbi 10 som den karen er bommet i løpet av turneringen. Så vi får se hvordan finalespillet utvikler seg. Haaland tepper ut sin firer. Og det samme gjør Ståle, og Sølve tar paren. Det er kult at det er nye folk oppe i gruppa her i toppen. Sindre for eksempel, han spiller ikke så mange turneringer, men han er som regel med i toppen når han deltar. Han er det. Vi så han jo sist i Haugaland i videoen vår fra 2015. Det stemmer. Neste hull er hull 4, par 4, og her er det et OB-område. Hvis du lander der, så går du til drop. Det er også en triple mandor i begynnelsen her, som dere ser. Så da er det egentlig bare å finne sweet spotten på første kastet. Sindre Casanova, det gjør han ganske ofte. Jeg er veldig glad i den disken. Han har ikke midrange i baggen faktisk, han kaster kun Nova. De flyter jo langt, så... Sølve med en putter, legger seg opp kort. Klart ikke Sølve stod i veien der, men dere så akkurat der han datt ned. Ja, legger ut høyre litt utenfor træret der. Så er det den foran rolleren som Ståle kjører her. Legger seg opp perfekt plass for å gå over det OB-området og komme seg inn til kurv. Jostein prøver samme linje, sniker seg akkurat på god side av mannen der og lander et sted det skal være mulig å komme seg inn. Så det er egentlig ikke mulighet til å få treer hvis ikke du tør å gå utover OB-en her, sånn som Sølve prøver seg på her. Han lander også safe. Sindre tok en litt passiv tilnærming til den hullet her, eller spilte smart da, legger seg opp rundt hjørnet og tar for å ta paret sitt da. Han får en lang putt selvfølgelig, men den er veldig lang. Det er litt rart, for han har egentlig perfekte områder han lander på. Du ser Ståle lå litt i samme område, det er den gapen man vil i. Så har du også en heis opp der, den er ikke like lett å treffe. Da er det fort gjort å falle tilbake inn i OB-området, sånn som Haaland gjorde her. Det er jo de to vanligste rutene, enten rett på eller heise over på det hullet. Så Jostein måtte til droppzone 2 og legge seg opp til en grei 4 meter. Så Sindre får en lang putt her, godt ut i sirkelen. Og legger seg bare opp. Han nevnte at han ikke ville være først på 10 på neste hull, i og med at Ståle så ute for birdie. Så det var kanskje litt taktisk spill der. Ja, han hadde jo allerede tatt to kast på forrige hull, så... Ståle dunker i birdien sin her. Viktig, og hvis han skal henge med etter de to kastene som Sindre tok. Haaland tok femmeren sin, og ellers er det bare å putte ut to
En firer og en treer på... Nei, fire på sølvet, selvfølgelig. Stemmer. Så går de over til hull 5. Det er egentlig det vi har på bildet her også, hull 5. Alle bildene, faktisk. Alle bildene, faktisk, ja. Det er en, i praksis en OB-øy, hvor du er nødt til å ligge god på driven for å få lov til å spille fra det laget. Hvis ikke, så er det en droppzone. Og ja, festningen er OB, og ned venstre er OB da. Ser det perfekte kastet her er egentlig foran og bare dunder inn i veggen, for det er så tight OB-er. Men så har du jo noen som kjører en drøy tommel og legger seg i nærheten av kurv. Veldig bra utført kast. Den andre ruta er rett på med backhandkast. Det er mye teknisk, mye vanskeligere kast enn forenden, men Sindre viser ved perfeksjon hvordan man skal gjøre det på den måten. Kaster Nova igjen. Og hvis det blåser på banen, som det også gjorde tredje runder, da var det ekstremt mye vind, da kommer det alltid imot her. Mm. Da er det veldig fort gjort for de som kaster foren da, og dundrer langt ned venstre der. Og backhandkastet blir jo mye vanskeligere i den vinden. Ja, selvfølgelig, for da kommer de ofte litt kort og må spille seg rundt hjørnet. Ser vi både Sølve og Jostein gå litt kort på forendrevene sine. Men begge er safe. Veldig viktig. Mm. Jostein her nå. Filmer du Bjørkås? Å, ja. Jostein kåler at han skal prøve. Han vil ikke ha ryktet sitt på at han er passiv, så han gønner på. Vi har jo vært inne på det før. Ja, at, han at han er flink til å ta parene sine og være litt passiv. Så, men nå, ny innstilling fra Jostein, og det liker vi godt. Som endte med OB da. Ja, ja, men livet. Sindre banker i. For en toer. Samme burde Ståle gjøre ganske greit her. Og en grei treer der for Sølve. Sølve, han er fra Volda. Det er ikke store miljøer de har der oppe, men han holder et sinnssykt høyt nivå når han først er med. Gjesten alltid når han er med, holder han et veldig høyt nivå, ja. Så det er veldig kult å se. Jeg fikk jo plassen veldig sent, Sølve, og tok det på stående fot, banket, tok plassen og kom seg til finalen. Veldig bra gjort. Over til et av de letteste hullene på banen, hull 7, det er et nytt hull av året, og Ståle her blir litt kort. 58 meter, og det bør egentlig være birdie de fleste gangene, i og med at men man får ikke så mye mer enn en treår, får du sånn? Nei. Med mindre man tokker ut og ned venstre, ja, der. Forhand er veldig vanlig kast på dette. Backhand rett frem, som vi så Sindre gjør, er vanlig. Det finnes også en heiserute på, tett på mandlene, som Jostein går. Som er litt mer tilfeldigheter med om man kommer gjennom trærne på slutten. Men ofte har man en putt der fra uansett da. Jostein gikk helt gjennom. Ståle prøver å matche de andre. De andre ligger nærmere, så, men får det ikke helt til. Og Sindre med noen birdie her nå. Tar igjen et kast. Jostein med en litt halvhøy putt, men det holdt, det var nesten gul ring inn. Ja, det var det. Ja, da, og Sindre kommer jo fra et mindre miljø. Det er veldig få som spiller i Haugaland-området. Og er vel den som holder det høyeste nivået der, ganske klart. Utvilsomt. Vi hadde jo Askland tidligere, men han har jo... takket for seg foreløpig. Vi håper han kommer tilbake igjen. Det har vi nevnt mange ganger før. Ja, vi kan nevne den igjen, for det gjør vi. Ja. Så du ser her nå, Sindre hopper litt ifra her nå. Og vi går over til et av de vanskeligste hullene på banen, i hvert fall for å få birdie da. Mm. 140 meter pluss 9 er bare de aller lengste armene når opp. Det var vel Kasper som hadde et par birdies på dette hullet her. Kasper hadde, jeg så i hvert fall tre av de kastene, hvor han la seg innenfor 5-6 meter. I tillegg så kastet Mathias Jostal junior fra Sukkervann inn et innspill fra litt, altså han var lenger unna enn det Sindre la seg nå da. Ja. Det som er problemet her er at du må turne hele veien da, det er en OB på venstre, og hvis du turner for mye så er det trøbbel nede i høyre, men det er ikke OB noe høyre side. Så, et veldig, veldig kult hull når du spiller deg opp mot festninga og sånn da, veldig fint hull. Så er det jo da for de å legge seg opp i de alle har jo lagt seg perfekt til nå. Jostein blir litt høyre og blir stoppet av de buskene her. Det står at det er en mando på høyre her, men den er egentlig ikke med i år. De bare fjerner den mandoen, for han er egentlig ikke noe spill. Ståle blir litt lav, kommer akkurat over høyen. Det er egentlig det viktigste for å ha et innspill, liksom. Ja.
Går på her offensivt i heis. Det er veldig lite landingsområde opp, opp ved kurvene. Så Ståle gikk over kanten, rett og slett. Ja, og blir litt lang, så han får han opp og putt for sin treår. Jostein legger seg perfekt. Veldig fint innspill. Og Sølve var enda nærmere, så kan bare pitche seg opp. Sindre ligger ganske nærmere. Han kan jo jump-putte, prøve seg i hvert fall. Og han gønner på han. Oh. Veldig close på en veldig deilig birdie der, altså. Og det er egentlig en putt han helst skal ha, den. Men den var litt shaky ut av hånda, du ja, så det. Ja. Så da faller de ut da, vet du. Da får Sindre nok et kast. Det begynner å dra seg til allerede nå. Det gjør det, altså. Før vi skal spille hull 11 nå, så er han vel gått opp i en ledelse på hele tre kast. Stemmer ikke det? Jo da. Ja, tre kast. Også blir tre kast mellom Sølve og Jostein om tredjeplassen her. Men likevel, det er noen hull igjen, så det kan bli spennende. Neste er hull 11, som er... Noen snakker om at dette kanskje var det letteste birdie-hullet på banen, ja. Fordi det er par fire og såpass kort, og du kan spille ganske smart. Kan enten legge deg opp, mange gjør det, med en heis nede i fairway her nå, som vi ser Sindre gjør. Det er bare spike masse heis, og legge seg bare opp. Du trenger ikke være lengre enn det der, og han flørter litt med linja her. Men, ikke bare litt, det var ordentlig flørting, men den holder seg god. Ellers er det noen big guns da som går for kurveområdet. Det var noen igler her. Ja, det var to igler, var det, og det var samme person. Det var han her Jonas Hoff. Yes, fra Sula. Fra Sula. Han kastet veldig langt, så det er nok ikke rart at, eller det er ikke så overraskende at han får treff på det. Men ofte så lønner det seg ikke så veldig. Jeg husker i fjor da spilte jeg med Håkon Kveseth, og han gikk foran, og han hadde vel ikke birdie på hullet på fire runder. Det er ikke alltid det lønner seg å gå for det, for det er litt tight OB der fremme, så det det lønner seg mer å egentlig bare legge seg opp. Og det er det hele første flighten her gjør nå, og alle med hell. Så det er veldig bra. Alle har nå egentlig enkle innspill for å få sin birdie da. For det er ganske, det er 30-40-50 meter der. 30-40-50 nå. Du la på riktig da, ja. 10 på 50 er nok ganske riktig. Ja, Ståle tar sitt mest komfortable kast, nemlig en tommel rett inn. Og kaste bare nå, hva? Det gjør Sindre Kipovic stort sett hvis han kan. Flørte litt med Oben på venstre side der, muligens, så er jeg litt usikker på om han er god, ja, men han var god. Med Novan så stopper den fint. Jostein er også god på disse distansene her, og jeg kan si godt nærme kurv. Spilte med sønnen Haaland, junior Haaland, den ene runden og andre da, og ser jo det er ganske lik teknikk på de to der, bare spillestilen er helt forskjellig. Den ene dundra går, og den andre spiller safe. Men nå har jo Jostein vist til oss at han har begynt å spille off, faktisk. Ja, da, så det er jo bra. Ståle dunker i sin putt, og da må Sindre svare. Hva gjør det, altså? Det er enkle birdies for alle sammen. Så Jostein også sniker han inn. Så skal det vel være en tap inn for Sølve også her. Mm. Veldig, veldig bra gjort av gutta. Og nesten etter boka, oppskriftsmessig, fire birdies på hull 11. Det bør det jo egentlig være, som vi har nevnt. Så da skjer det jo ingenting i endringer i sammenlagten, men det er bare tre hull igjen nå, så Ståle må rett og slett ta et kast per hull. Vi skal spille hull 15, som er en par fire hull med en dobbeltmando etter 110 meter. Trippelmando faktisk, er det? Trippelmando. Mm-hmm. Den må du gjennom. Mange heiser og legger seg opp foran den, for så å spille innspillet derfra og inn til kurv da. Som blir ganske kort. Så her er det for å vinkle neste kast igjen, andre kastet, så må du ligge ganske perfekt her. Altså denne her er litt for mye venstre til at man får et bra innspill, så man vil ligge ut litt til høyre. Men hvis du er for mye høyre, så må du drive og rolle og styre og stelle. Mm. Sølve sin lander ganske rett på, men er litt kort på mandlene, så han har fortsatt litt jobb igjen. Veldig lavt under mandoen der, så man må ganske lavt. Så det beste kastet for å komme helt inn til kurven er en forhånd på andre kastet. Mm. Backhand, den trenger litt mer luft under seg. Så. Og du har ikke den samme rom å jobbe på. Det er litt rom på venstre siden som du kan hive en forhånd. Så de fleste kaster som har blitt gjort inn der er rollere på andre kastet. Mye ligger, sånne skubroller og liksom forskjellige rare ting. Fordi man ligger ikke helt perfekt på drive. Jeg måtte rulle med putteputteren min på den ene runden, så det... Se her, Jostein burde
kanskje rolle eller tatt den foran når han prøver seg på bekken. Du ser det blir alt for høyt for han trenger den luften for å komme helt inn til kurv. Ståle går for en cut-roll. Ja, med en discraft flick faktisk. Og kommer helt ut i venstre, jeg klarer ikke helt se bak hodet på han der nå. Men legger seg opp til en putt, utrolig nok faktisk. Det er ikke så mange som treffer helt bra. Får en rollforsøk fra Sindre, og den treffer de trærne der og blir liggende kort. Selve med beste driven, og går fra en foran som Ola nevner, og får seg en rundt, sirkel, rundt sirkelen, eller kanskje litt, ja, litt utforbi. Men det er egentlig, han ligger egentlig perfekt da på drive for å spille inn, men blir dessverre kort. Sindre gønner på, går rett på. Og blir belønnet med et filmøyeblikk av de sjeldne. Når den gutten har en Nova i hånda, da kan det skje mye magi, ass. Ja, nå setter han sin fjerde... Nei, hva setter han da? Han setter jo sin andre birdie på rad, da vel? Det blir vel femte birdie på disse hullene som er spilt nå. To par har han gått. Så han setter en bra finale og legger press på Ståle her nå. Ståle klarer ikke å svare, så det skillet begynner å bli større. Skille bare ta seg opp. Fikk ikke med meg innspillet til Jostein, men han la seg dit. Det var så mye som skjedde når Sindre kastet den i. Euforisk stemning, vil jeg nesten kalle det på hull 15 her. Veldig, nå er det her sikkert den raskeste ledergruppa eller finalekort som har blitt gjort. De er helt syke. Spesielt Sølve og Jostein, de er så raske at det er helt vilt. Når Sindre nå drar ifra Ståle som måtte hente inn et kast på hvert hull, så begynner det å se mørkt ut for noe annet enn Skippervik-seier. Men vi skal spille to hull til. Det første er hull 16, og der er det mange linjer man kan gå, Ola. Ja, der har du roller, du har foran, du har flex, du har rett på. Du har tight highs inni mellom de trærne der. Foran roller, du har... Sindre velger flex-ruta rundt på høyre siden. Som kanskje er den som... Man kommer nærmest kurv oftest på. Og han skipper under kurv. Dette er kanskje et av de vanskeligste hullene også, egentlig. Det er veldig få tore her. Veldig få tore. Og veldig godt gjort og riktig tidspunkt å legge seg under kurva på for Sindre. Ståle prøver å følge samme linja, men treffer greina nå dette rett ned. Og så er det denne her, som de aller fleste velger. Det er roller, og du har roller på forskjellige måter. Du kan gå cut-roller, sånn som... Sølve prøver seg på her, blir veldig lang da. Får skikkelig masse effekt og bare ruller og ruller. Du kan også rulle på venstre sida av de trærne. Han ligger vel god? Nei, han gikk faktisk OB. Men Jostein ser også ut til å gå i OB faktisk. Men blir vist akkurat liggende inne, vil dere se senere. Ståle nå siste mulighet til å ta litt inn og prøve seg på den seieren her. Gikk veldig for den. Der ser dere OB-linja, Jostein holdt seg akkurat inne. Det som er linja der er på motsatt side av veien, så den er OB både for hull 17 og 16. Og 16. Sølve som gikk OB her, putter for 3. Setter den veldig sterkt, altså. Kanon bra putt. Ja, veldig bra spilling i finalen av alle sammen, egentlig. Jostein åpnet litt dårlig med noen bogeys, men ellers var det veldig fint, altså. Og her er jo Sindre for nok en birdie. Det er jo helt spinnvilt det spillene har lagt opp til nå. 6 birdies av 8 mulige. Det er helt vilt. Det er ikke så mye... Og den ene lander seg jo oppå, og den andre er i kurkanten. Ja. Så det er ganske drøyt. Det er ikke lett å ta inn på en sånn type. Nei, det er ikke det. Og det er jo utrolig den farten han har satt i gang nå. For han har ikke spilt mange finaleflighter før. Nei. Så det er et vilt press han setter på Ståle. Siste hullet nå da, det er jo ikke for å røpe, det er vel ikke en spoiler å si at det er lite som kommer til å endre seg i toppen her for det hullet her, men det skal spilles. Ja. Så det her hullet har blitt endret, det er en triple mandos og par 4, så han la seg opp i en sweet spot nå. Mange måter å legge seg på, du har den heisen som gutta har gjort nå, eller skal du gå på litt rettere på, eller mange hiver foran og opp da? Ja, veldig mange kaster foran. Så, men det er jo blitt et mye lettere hull, kan vi si, det her ifra det var for 2 år siden. Da var det et par tre hull og uten noe mandor. Men nå er det blitt egentlig et hull hvor man helst vil ha birdie på da. Ja, i og med at paren er gått opp, så er Ståle med sitt spesialkast. Er vel bestemann i Norge til tomle, vil jeg påstå, og legge seg i sweet spotten selv om det er røffen da. Ja. Vi vet ikke om så mange andre som driver og tomler da. Nei, bare si fra hvis det er noen liksom. Så...
Men her smeller inn med Nova som vanlig og legger seg opp til en grei putt igjen. Står lås, selv om han står i røff, så er det sweet spoten utvilsomt det her. Og legger seg opp fint på green der. Ja, Oli følger med. Just den ble litt lang og må spille med foran. Egentlig en ganske fin linje den der, men treffer et tre dessverre der. Treffer de greinene man ikke vil treffe da, det er de siste på en måte som guarder litt for kurva. Ja, selve var enda nærmere, bare midt i åpninga, og hadde en veldig enkelt innspill, kunne heise. Så vi burde se et par treer her nå. Jostein på tre, og hopper av kurva. De gjør det, de kurvene. Ja, hvis du treffer oppå, så skyter de fart. Treffer du oppå, så skipper de langt videre, uansett hva slags putter du har på en måte. Ståle med en birdie for å avslutte runda si. Spiller egentlig en veldig bra finale. Ja, han spilte bra hele helga og tar en andre plass. Så nå er han jo med i sammendrag i Norse Cupen og må reise til Bodø for å kanskje få sjanse til å vinne. Men helgas mann heter Sindre Kippevik og er fra Haugaland. Og vinner med soleklar margin. Det er jo fire kast. Bare å ta seg hatten for denne mannen her, ass. Jeg tror vi kommer til å se mye av han i fremtiden. Ja, det håper jeg virkelig, altså. Veldig, veldig sympatisk fyr. Ja. Som spiller med en sprudlende selvtillit. Putter som en maskin, nesten som å se Ricky Wysocki, faktisk. Det er som å se Ricky, vet du. Og veldig koselig kar, da, utvilsomt. Ja. Så det hjelper på. Så han vinner jo faktisk med hele fem kast. Det er ganske drøyt. Det er en kjempemargin. Når de lå likt før finalen, så det er jo spinnvilt faktisk. Helt vilt. Så det er bare å gratulere Sindre med sin første Norse Cup-seier. Det er det. Gøy at det kommer noe nye. Veldig kult når det kommer nye, altså. Og apropos det? Ja, så skjedde jo akkurat det samme i dameklassen også. Det var ny seier, eller ny person som tok sin første Norse Cup-seier. Yes, det skal jo nevnes at det var mange av favoritterne som ikke var der, men altså, man vinner ikke hvis ikke man stiller opp. Man gjør ikke det. Så gratulerer til Hilde fra Gjøvik Frisbeeklubb. Vinner her, som dere ser, etter å ha spilt veldig jevnt med Katarina Stålsen hele helga, men spilte best på søndagen. Så det er bare å gratulere vinneren, så er jo vi tilbake en fortere enn dere aner. Vi er faktisk det, altså. Det er vi. Peace out.